DDSCAT 17 forbedrer måten du importerer og eksporterer data på. Importdialogen for IFC-filer har blitt ombygget med forbedret sjekk for feil. Med de nye valgene kan du også bestemme mer detaljert hvorfor et innhold av IFC-modellen som skal eksporteres. For eksempel er det mulig å begrense visningen i IFC-filleseren til visse områder av modellen. I tillegg kan tilpasse P-sets, for eksempel egenskapspakker for IFC-komponentene, bygges for å møte individuelle krav i BIM-arbeidsflyten. Dette gjør at håndtering av IFC-filer er lett og fungerer bra, som er viktig for OpenBIM-samarbeid. Med DDSCAT 17 får du også en riktig skalert PDF med lagstruktur og innebygd tekst. Du velger hvilket innhold som skal bli inkludert i PDF-filen din, basert på lagene. Sist, men ikke minst, har vi også forbedret redigeringen av DWG-filer. Du kan nå redigere innstillingene for DWG-filer direkte i egenskapsdialogen. Ønsker du å se flere videoer som dette? Abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.